Kjære gode medlemmer i Politiets Fellesforbund. I 2020 så pratet vi om annerledesåret 2020. Covid-en som kom og satt oss delvis ut 12. mars. Men 2021, det skulle bli et år der vi kunne ferdes fritt, gjøre neste sak som vi ville, og gjennomføre aktiviteten i Politiets Fellesforbund, og i politiet for den saks skyld, helt utenom å være plaget av covid-en. Sånn ble det dessverre ikke. 2021 har også blitt et spesielt år i forhold til covid-en. Når det er sagt, så må jeg si at jeg er utrolig imponert over den måten som ansatte i etaten i Politiets Fellesforbund har håndtert covid-en på. Det å gå over på den digitale flata og allikevel klare å gjøre så mye som dere har gjort ute i lokallagene, som vi også har gjort sentralt, og det fellesskapet som vi har klart å skapt, PF-samholdet som vi liker så godt å kalle det for, har gjort det sånn at det er mye vi skal være fornøyd og takknemlig for som vi har fått til i 2021. Så er det en gang sånn at alt henger sammen med alt. Man er avhengig av den tilliten som er. Og jeg tror vi også i stor grad er med på å bidra til å få å skape en god tillit i befolkningen, og at vi samlet sett, selv om vi er i fagforening, også får til veldig mye bra samlet sett for politiet, som vi er så stolte av alle sammen. Nå går vi inn mot jul, og jeg ønsker hver og en av dere en riktig så god jul. En riktig god, fredfull jul. Det er så fortjent. Og et godt nyttår når det kommer. Og til de av dere som skal jobbe i jula, vær forsiktig, ta vare på hverandre, og ikke utsett dere for noen ting. En god, varm juleklem fra meg til dere.